Jeg sa da radion tar et damer lukk igjen på nå. Først over igjen på nå, sa da radion på vei til en hjemme og mest mulig. Jeg sa da over i radion, kanskje. Da var det is og radion, så hadde jeg gått klart. Da går det ene på seg. Sada može ovdje da se pakira. I ništa, i to je bilo to. Vidimo se nekim na nekoj pola. Veliki pozdrav i sve najbolje.